Spons. Ja, god dag, mine damer og herrer, gutter og jenter. Velkommen tilbake til en ny fantastisk video på Nerdgata-kanalen. Hvis du ikke har skjønt det ennå, så er det her en sponset video. Det er sponset av godeste Studio Wild Card. Og hvis du ikke vet hvem i all verden er det, så er det altså de som står bak spillet Ark Survival Evolved. Det kommer en liten expansion pack til Ark, som heter Aberration. Den kommer 12. desember, så vet dere det. Ark er jo et spill som jeg har spilt en god del av, og synes det er ganske festlig spill, altså. Litt sånn survival-style-ting med dinosaurer, så kan det bli bedre, hvem vet, ikke jeg. Men uansett, saken er den at jeg rett og slett fått tilsendt en pakke. Her er pakken, som jeg fikk i dag. Det de ville i Studio Wildcard var rett og slett å sende meg en pakke. Litt sånn Collector's Edition i Ark. Jeg vet egentlig ikke hva som er oppi her, skal jeg være helt ærlig. Men det er litt sånn her god snacks, så vi får se hva det er for noe. Og så ville de rett og slett ha en liten sånn unboxing-style-video av det. Så da skal de faen meg få det, tenker jeg. Så vi kan egentlig hive oss rundt med å åpne her. Jeg har med meg min trustworthy tapetkniv, så vi skal prøve å ikke skjære oss da. Det har vært kjedelig. Og så filmer det her med webkameraet mitt, som dere ser, fordi at... men ja, som sagt, det skal hvertfall være en Collector's Edition sak. Og det er jo bestandig litt spennende. Vi får se. Åh! Helvete! Her var det faktisk særdeles lite emballasje, så vi får se. Det blir ikke sånn at dere ser alt jeg gjør oppe i eska, det skjønner dere også, men det blir bra nok til at dere får se hva som er inni. Det er det jeg tenker viktig. Oi, se her. Sånn ser eska ut. Det var ganske kul, egentlig. Hva synes jeg? Ja, dritkul. Ja, bare på lysene. Ok, men vi får av plassen, og så ser vi hva som er oppi her. Ja, skal vi se. Ja. High-end pappeske der, altså. Og jeg ser her, det er en sånn... Ok, jeg skjønner. Jeg synes vi kan åpne den her, da. Skal vi se hva som henger. Oi, warning! Fragile, remove products carefully. The packaging material... Anyways, første som møter oss er spillet til PlayStation 4. Explorers Edition. Includes game plus season pass. Oi, ok. Så det her er altså Collector's Edition til PlayStation, hvis du ikke skjønte det. Skal vi se. Kom igjen, din! Der har vi spillet. Og så er det litt forskjellige ting som ligger her. Skal vi se. Der ser dere. Så vi får se hva det er for noe. Først er det original soundtrack. På CD. Jeg vet liksom ikke... Hvem som hører på CD? Men ok, det er jo fint. Fint lem. Skal vi se. Der tar vi bort plassen. Anyways. Ok, se her. Her var det som lå i den pila. Pila der. Dere skjønner det. Ok. Dette er altså et smykke, tror jeg. Skal vi se. Skal vi se. It's a necklace! Med Ark-logoen. Hei, det var litt kult. Det likte jeg. Hvordan åpner? Det går an å åpne den. Her. Så her kan jeg gå med den og være som warrior. Warrior man. Bare en A. Det er for Team America. Ok, og på høyre sida. Der. Skjønner jeg. Så... Bro. Anyways, så ligger det... Hvor er det et kart? Er det et skattekart? Nei, jeg tror det er et kart over... over... Det er faktisk... Jeg skjønner det. Oi! Ja! Jo! Hoho! Stilig! Oi! Her har vi kart! Over kartet, som er i spillet. Kart over kart på kartet! Kart. Du kan ikke sitte og flire bakgrunnen. Det er Dead Island, men det kaller vi jo Carno Island, egentlig. Jo, det er det vanlige kartet. Jo, det er det vanlige kartet.
Kult! Det likte jeg, det må vi henge på veggen. Skal vi henge her? Det går an. Stilig. Ok. Eller kan bruke det som duk. Hvem vet? Mye fine muligheter der, altså. Det har vært fullt stilig. Ok, legg den ned der. Hva er noe mer oppi her da? Det var silica pearls. Nå gikk vi et hakk videre. Oi. Et hakk videre, og da kommer vi til noe som ser ut som en bok. Fancy. Fancy, fancy. Det tror jeg også var det siste jeg elsket. Ja, det var det siste jeg elsket. Ok, da pakker jeg bort esken. Legger vi den der. Her, altså. En bok. It's a book! Og hvis jeg ikke tar en feil, så tror jeg det er dossieren på... Åh, det var skikkelig! Kjenn på den! Ta på den! Ja, skal vi se. Ok, det... Aha! En skikkelig explorer. Skal vi se. Aha, det er vel... Åh, hvor er det at fram på den her, tror jeg? Der er jo A-en, så da må du jo gå an og åpne den sånn. Og der. Aha! Vet du... Her har vi vel litt... Her har vi dossieren på de forskjellige dinosaurene, rett og slett. Vi ser om vi finner en kul dinosaur og... Ikke bæveren, vis frem. En kul dinosaur, vis frem. Trodon, den gir vi heller ikke vis frem. Det er en sånn liten spirvip. Hvor er T-Rexen? Det er T-Rexen som er den main attraction. Vent da. Åh, der har vi Sabertoothen. Kult. Vi kan vise han i stedet for. Raptor. Jeg har den, vet du. Er det... Åh! Datte noe ut. Jeg har lagt den. Hva det var for noe som tatt ut? Jeg vet ikke om det var noe som var bare som beskyttet seg, eller om det var noen ting. Aha! Åh, ok! Her har vi jo faen med gjengen. Her har vi den. Her er den, nei. Dette er liksom... Her er Studio Wildcard. Det er sånn foto av dem med godeste snillingen i bakgrunnen. Ok, så her har vi dem. Her har vi hele gjengen. Her har vi han... Whale Wim Dog Kennedy. And so on and so forth. Det var ganske mange. Men ja, da har vi familiebildet der, altså. Men ja, den her var jo ganske kul da. Den var ganske badass, jeg må gjøre det. Her har vi Quetzen, the main attraction, at the Biggie Bird. Biggie Bird. Det var stilig. Ah, det likte jeg. Det var en kul bok. Jeg vet ikke hvordan jeg skal lukke den igjen på en fornuftig måte. For det jeg tenkte var det at jeg har jo det her spillet til PC. Og ærlig talt så er det mest der jeg game. Men er du kanskje en PlayStation 4-spiller? Eller kanskje bare har lyst til å rett og slett få tak i Ark til PlayStation 4 og ha Explorers Edition Includes Game plus Season Pass, så har du muligheten til det. Det eneste du trenger å gjøre er å kommentere i kommentarfeltet hvorfor du burde få dette spillet her. Så skal vi trekke en vinner som vinner spillet på neste søndags sending på Nærmgata. Så da må du være til stede når sendingen skjer, skjønner du saken. Så du kommenterer under videoen her. Kommenter hvorfor skal du få dette spillet. Og så må du følge med, så trekkes det på sendingen søndag klokken 20.00. Er du ikke der da, så trekker vi en igjen. Ok, høres bra ut. Så husk, for Guds skyld, å sjekke ut Ark Survival Evolved. Det finnes både på PlayStation, det finnes på Xbox, det finnes på PC, og det er kommet et par kule DLC-er, blant annet Ragnarok, som jeg har spilt en del, som er superkult og gratis. Og nå kommer det også en expansion pack til spillet, desember, 12. desember. Aberration heter det. Aberration! Men, jeg håper i hvert fall at du satt pris på denne videoen, og syntes den var litt tøff. Power, power. Hvis du gjorde det, sleng gjerne igjen en kommentar, ta gjerne og trykk tommel opp, og ta gjerne og trykk abonner, så sees vi i neste video, mine damer og herrer, gutter og jenter. Ha det bra!